Hvor blei vi? Ådne avodat mi, sæmi, sjervebåda. Makar paradoxa, dat lje, kom i dag dakka at lje skoet kog ovlos, dans ha jeg og tregger nicht manga gævat hos helli. Av ditt hevereis, kom i avodat mitt sæmi anmo bjeive, lepp at manga rjevdat hos servodakki. Korona la bokten balo, bargotis våda mohtomida, ja, lasse bargo i fasieleide. Korona la manga si svelden eret djeivodan sa i, arga bjeivis, ja, de store dilalars vådain, det å sæme almo bjeivi. Motodima jakki la mai bokten mikki de bueri olva si. Dakker gå bjeno olva sjaldi rappan, at USA la ordson olva presidenta, Ja, at korona bakker kjøpt meg vimatt eller alkatoren. Dakar edde bøtte eigi døyvaga. Bøtte eigi. De oktege djede mi le vårdegis. Ollo le mai mi et halvdars. Motto mange ersi sette til mjeldre bakker kjemen. Det no gjersvålet at angerorsan, entreprenøvra voinga, Ja, gillig låta. Gjennet menet rega ditt, hokse jo hvor gitt åda asodagat, ja, algat hvor gitt enet fitnadat min gildas. Åda datt bøtsi også da, ja, rakka datt åda menet gerdi gjennom sjaldis. Filka digi, aigo bøttevars jain, gjeva titt tjøtte nære miljovna filka gjenode sikkert gjennom dakki, ja, jovla otni. Jovla otni. Diet la borre volgasakki av din dikti djeno olmode joide maimon jakan at det bokat sævbet bøtte eigei. Dorvalas våda. La mai veiolas våda ad ditt sæmi sist valo bøtte eigei. Dan ovdas vestadosa gal velde gjetten. Djenos rakadat mi Sæme bøtte eigi, da lakke jeg gå mye veldig tvare, sævgjelas. Da jeg har gått mye sagastallet, og da ambisjonen, ja døgnet, med at ovde ditt sævgjela, min gjeldas. Måne gal det her, at det sier at ådne bare skjeddet, jeg gal gå bøtte ditt molosa bare si sides, ja da ikke. Måne ikke gal jeg gå noe på sævgjela, måtte måne inn ådjon gvessige veolars våda. Bokat gett bare skjeddet gjennom galget vårdshot da veolars våda. Manga børi navtsa lett asa baikotjermen. Av dem gjerka dikti gjennom sæmeskofla. Mi vesit at mai at vettne mat herlig ditt sæmegjelat menegjerde sa gi menegjerde. Da gal feltet lærer ditt sikkide gett arbeidsitt. Der gal garakadovot odda menegjerde gjennom sjalvis. Ja, dalle le gjorda at det okta også datt oppe le sæme også datt. Tjartareies, og tjott bøtt gøster tjekk i menet gjennom skovlein sæmigel og apatosa. Galga rakadovot sirra og applana gjen odda fægi. Ja, mon sæver sin vettne mi, ja, og apategi buktit manga efterkosa dan bargoi. Gå gjelda Den jeg har gått akkurat ditt ådre døgnmarplanet sammengjelig var oss, det året momgjelig at vi skal gå lett ambisjoner den oss, at det dapp skal gå lett ved å lage åpnet sammengjelig, og at det sin åles er hjemme. Gå korona le med til. Det er ille og den mån rastildet gjelder deg. Motto. Gå den oss året. I skal gå lett arbeid og ferret eret i oss har gått sammengjelig åpnet. Mis ferdig lett bor i Baikalarskjela kurset, ja, mi lett dialogas sammen i alle skovlein, må mi fytne seg med en kurset i det nå, loga fysa lartsatt, da jeg digitale lartsatt. Gjelda eigo fatna lart ditt gokes, var min essing ble veolarsbåta oppfatt sammen i gjelda. Det nå, la hoi det her lars, måtte mai deg det her lars sammen i gjelda oppfatt eigei. Min bargo dakka erotosa. Samedigi ja redetosa. Samedigi ja redetos, og tjot bysso var spovdi om i hlert mjelde, da bargos var i bargat. Lihko samme almo fjeivet.